1. oktober startet hummerfisket langs sørlandskysten. Reidar Fredriksen hos fiskeeksperten Reinertsen viser oss hvordan hummeren skal kokes. Jeg tar to hummer. Her har vi kokende vann. Så hiver vi hummeren oppi. Legger lokk på. Nå skal hummeren være ferdig kokt. Se, nå har de bare ligget og trekt. Da tar jeg og hiver de i kraft som er kald, for å kjøle ned før jeg skal dele de. Du kan si det er to måter å gjøre det på. Enten man ligger et par timer på kjøl før du deler den, eller du kan legge den ned i kald kraft, og så kan den ligge der en 3-4 minutter. Så det er to måter for så vidt å dele en hummer på. Veldig mange legger hummeren sånn, og så snitter han fra hodet bakover. Selv så er jeg vant til å legge den motsatt vei, og det synes jeg er enklere. Det har jo sikkert noe med vane å si. Om det ene er mer riktig enn det andre, det vet jeg ikke, men sånn gjør jeg i alle fall. Setter det fremme i hodet bak beina, og deler bakover i beltet, midt i beltet. Her er det lille stykket i hodet først, på slutten. Holder den gjerne bittegrann stramt i, så det ikke er dette i favoren når det blir klemt i stykker. Så brekker jeg hummeren i to. Gjerne med litt sitron til hummeren. Kan ta litt grønt også på midten der, som hummeren ligger og hviler på. Og da er den ferdig til å servere.